sånn sett så kan jeg jo ikke si at jeg er det største forbildet, for at jeg tok jo en operasjon da jeg var 19 år gammel. Hvilken operasjon var det? Det var puppene. Angrer du på det da? Jeg angrer ikke på det, men jeg hadde ikke gjort det i dag. Fordi det er litt sånn som vi snakket om, ikke sant? Jo, du tok silikon i puppene, og du sier at du ikke vil gjøre noe annet. Mm. Hvis noen kommer til deg og sier, vet du hva, vi tar litt rest i landeleppene. Oh no, aldri. Aldri, aldri, aldri. Altså, dette er min sånn upopulære mening, for dette virker som om alle elsker. Men rest i landlepper er noe av det styggeste jeg ser. Jeg synes det er så stygt. Og botox i panna? Botox i panna? Nå skal jeg ikke... Altså, nå har jeg tatt botox mot migrene, men det var riktig nok ikke i samme grad, så jeg kan jo fortsatt rynke panna. Nå tenker jeg at vi lager litt større øyne. Martine har blitt en av de største influenserne i landet. Med over 250 000 følgere på Instagram og høye bloggtall, er hun en kjent profil fra bloggerne på TV 2. Og har deltatt både i Farmen Kjendis og fjorårets Skal vi danse. Nå blir hun aktuell i sminkeprogrammet Glow Up på TV 2. Altså, hele din sfære er veldig preget av det perfekte. Mm. Er du perfekt? Nei, absolutt ikke. Absolutt ikke! Fy søren, nei! Men du er jo et forbilde for veldig, veldig mange. Mm. Hvordan vil du si det forplikter? Det er jo en veldig skummel rolle å ha. Plutselig så kommer det bort en 6-åring og sier hun har sett på YouTube-videoene mine. Og det verste som kunne skjedd er jo at en mor hadde kontaktet meg, ikke sant? Og sagt at hun ikke vil at datteren henne skal se på videoene mine, for eksempel. Jeg har faktisk den beste kjæreste. Martine er sammen med influencer Alexander Seterstøl. Og paret møttes inne på Paradise Hotel. Han har jo vært ganske ekstrem i det siste. Ja. Tror du jeg har så liten pikk, søte? Altså, det folk liker, det ser folk by på seg selv. Det er bare en pikk. Det er det. Her viser man utstyret sitt i beste sendetid. Man har, står naken foran folk. Jo mer crazy ting er, jo mer liker folk å se på det, og jo mer oppmerksomhet får det. Jeg kommer alltid til å støtte Alexander uansett. Selv om jeg kanskje ikke er superfan av alt han har gjort. Men han er sikkert ikke superfan av alt jeg har skrevet på bloggen heller. Da jeg har gått ut med å for eksempel skrev... Altså i starten, jeg gikk jo inn for å få lesere. Det var jo det jeg ville ha på bloggen. Og da gikk jeg ut og svarte på hvor mange ganger i uka vi hadde sex og alt sånne ting. Og det er jo ting jeg er dødsflau over i dag. Og jeg tipper Alex var ikke så veldig stolt av det på den tiden. Det virker nesten som du har bestemt det. Det er Alex eller ingen. Jeg tror ingen annen gutt i hele verden hadde holdt ut med det jeg holder på med. Takk skal du ha, Martine. Takk selv.